1, 2, 3, 4, en halv. Va? Du ventet, men... Ja. Jeg sitter ikke hele dagen da. I dag kan jeg sove litt grann. Jeg er trett av dette oversið av været. Går ikke an i morgen sin, altså. Han der oppe tror ingenting på han lenger, jeg. Har ikke det. Nå har jeg bedt til solguden så mange ganger, så er det bare den her vannguden som spruter løs. Ja, men kosmos deg. Skål. Det var godt skål. Det er godt med kaffe av og til, vet du. Altså, vi er så løgne, så. Vi er løgne, folk er løgne. Hvor ble den spalt av i Stavanger Aftenblad? Helt på skolen, sånn. Folk er løgne. Det er de nå til dags. Det er de. Når de ikke vil stå frem på TV og sånn. Ja, men det er ingenting problem på meg og koppen. Koppen ordner resten. Så det her er julekoppen. Og den bruker jeg ennå, faktisk. Det er jul i stua ennå. Så jeg har hverdagsnisser der ute, vet du, til å kose meg med når jeg kjører sånn. Så kjekt, da. Ja? Ok, da. Ja, så er det bare så, da. Sitter og glo her. Men i morgen skal jeg opp og sjå. Ja, jeg skal opp og sjå på en hus. En stor hus, en 3 leiligheter, tror jeg. Ja, det er så deilig, tror jeg, en norsk i Danmark, tror jeg. Så det går da så bra. Så den er god. Men like over her, så er det kommet en folkebuss. En sånn vanlig folkebuss. Med 2 voksne mennesker, så er det svær bikkje. Så det er merkelig hvordan de trykker seg sammen i en sånn blekkboks, altså. Jeg har nok kjørt rundt i en sånn bobla selv, sånn varebil med vinduer og sånn. Volkswagen. Så, nei, det var ingenting. Det var så vidt du kunne sove av da. Det var det, ja. Så hei da. Hei. Jeg er her, altså. Ja. Sånn er det bare. Jeg står bare her. Kommer ikke lenger. Så, men i morgen håper jeg kommer lenger. Nå har jeg pakket ned alt, og tatt ned og pakket ned alt. Det er jo ikke. Så det liker med rot ennå, men bare mer oversikt over det der kan jeg kjøre. Ja, sånn er det bare. Så for øyeblikket så er det ikke noe særlig nytt å hilse hjem på, eller skrive hjem. E-brev, reisebrevet fra bussen, så det har ikke vært noe som skjedd. Hvor blir det av? Du kommer ned i helgen, i morgen er det fredag og helg. Må komme nå! Hallo! Er det noe? Ja. Gode plass her. Der. Der ute er det gode plass. Der. Ja. Så kan du ha med deg telt, campingvogn, bobil og samme del. Du kan ligge på plenen og sove på seg. Ja. Ok? Ok? Ok, da. Etterpå skal jeg rettleie den. Den. Rettleie. Så går jeg inn der. Walkie-talkie til. Den 2,70 meter. Ja, da. Og der ute, der har jeg 2,70 meter. Så der. Jævla lang den armen var. Det var meg vel. Det var lang, ja.
lenge, du. Men tror han har for lenge, altså. Ok. Ok, jeg må bare over nå. Han ser jeg ut da. Hva nå? Studio. 19. På meg ingen lyst. Ja, jeg har ingen lyster, men jo, det er mange lyster, men ikke alene. Hvem vil være med Europa rundt? Og vi trenger noen sponsorer og reklame på bussen. Det er masse plass. Ja, om knekkebrød og kaviar og samme til. Og så ikke røyke også, ja. Ja, jeg slutter å røyke, sa han. Så har du det, ja? Ja da. Ja, jeg slutter å røyke. Begvam som er overtatt nå. Sånn ser Gud da, men ledningen er ikke lang nok, så jeg må stå sånn. Ja. Jo, det klart jeg å sitte og lese, jeg må sitte sånn da. Ja. Ok, da er jeg fortsatt på lufta. Kanskje vi kan lage noe løye. Så når man er sånn som man er, så ikke selv. Ja. Hva mindre? Nordmenn er vel sånn. Noen av de i hvert fall. Så er jeg en av de. Nå må jeg finne mosen. Mosevisa. Så skal vi synge en sang. Ja. Synge en sang? Ja, ikke nå, mann. Kanskje etterpå. Ok. Kan dere ha en fin kveld? Klokka over 6, tror jeg. Nei, det er ikke 10 på. 10 på 6. Nå skal jeg bare fikse meg til og sånn, greier på håret og sånn. Ja. Så sammen litt senere om det kan se noe på en torsdag. Jeg har ikke kumlet i dag, bare bristling og sånn. Kippers alltid, det var jævlig godt da. Med kartofler og tildansk kartofler. Så det gikk ned på høykant, det er mat, og varmen skal fylles. Så, men nå går det på slankekost der, for nå er jeg blitt for feit igjen. Så jeg kan ikke ha noe til. Nå er jeg vekt og bananmatisen er i gang. Han fine etter klokken 6 kveld. Oh, after 6 o'clock afternoon, you can have essentially day, no day, afternoon. Okay? Ja, så kommer Big Brothers etterpå. Ha en fin kveld da. Hei da. La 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 la. Yeah.